huset midt i gata. Hvor kan vi sykle eller leke nå? Er det trygt å løpe baklengs? Hva er det viktig at vi passer på? Klar. Se og bli sett, bli med i trafikken. Til fots og på sykkel, i bil og på trikken. Alle er med, både liten og stor. Sammen gjør vi trafikken trygg der vi bor. Superlim da? Ja. Se og bli sett, bli med i trafikken. Til fots og på sykkel, i bil.